Ja. Da skal jeg vise litt av knasket mitt jeg fikk i går. Som jeg fikk på Halloween. Det første fikk jeg en kjærlighet. Jeg legger alt sammen. Og så fikk jeg denne her. Jeg vet ikke hva det er, men det er i hvert fall en kjærlighet. Så fikk jeg denne Heidi i går, egentlig. En venn av meg. Så fikk jeg en sånn igjen. Jeg er litt usikker på hva det er. Og så fikk jeg denne, egentlig. Så fikk jeg sånn. Så fikk jeg en sånn en til. Sånn apelsingreier, tror jeg. Så en sånn en til. Og så fikk jeg en hevda sånn jeg liker. Og Stratos, det fikk jeg ikke med meg. Sånne ting liker jeg. Det var det jeg også fikk. Så fikk jeg litt smågodt. Så fikk jeg denne. Så fikk jeg litt grann sånne. Hadde det veldig gøy på Halloween. Så fikk jeg disse to. Jeg vet ikke hva det er for noe, men... Det var sikkert en sånn jeg fikk da jeg skulle på leirskolen for et år siden. Jeg tror det var det samme da. Da fikk jeg noe som lignet på sånn her. Eller kanskje det var det bare. At jeg ikke regnet med det. Så fikk jeg denne. Denne synes jeg var litt stilig. Det var jo sånn Halloween-kjærlighet, kan man si. Og det der, det aner jeg ikke hva det er. Det står Reese's. Ikke jeg feiler på hva det er. Og så fikk jeg en Mao. En som heter Cornelius, som jobber som går på skolen min da. Det samme fikk jeg her. Jeg tenkte å smake på en sånn bit. Vi får se om den smaker god nok, da. Smakte ikke så verst, egentlig. Det smakte egentlig ganske godt. Jeg ser på litt Halloween-serie på TV. Og så fikk jeg... Denne her, da. Den gjorde den her. Ikke denne. Denne er jeg kjempeglad i. Med sånn jordbær-smak. På en måte. Og dette her fikk jeg. Mambo. Jeg vet ikke hva den smaker, men jeg tror det er nesten det samme som den. Sånne. Så fikk jeg en Halloween. Halloween som jeg var dårlig til å brette opp, men det her er en Halloween-kjærlighet. Jeg gleder meg til å smake på den. Og det samme her også. Litt brettet hudene, men det går nok sikkert greit.
Eller litt over, da. Eller hva jeg skal si. Og så liker jeg disse kulene. Det er sånn Halloween-sjokolade. Det er jeg faktisk veldig glad i. Resten her er litt smågodt, når du kan se. Kanskje det er vanskelig å se det, men i hvert fall noe smågodt oppi her. Ja. Og denne da, den synes jeg faktisk var litt stilig. Den må jeg sikkert prøve ut, men den er litt sånn sur, på en måte. Litt, altså, ikke gretten og sur, men den er litt sånn sur smak på den, da. Det er det som mulig smak, det er derfor jeg skal prøve ut noen av de godteriene her etter hvert. Og så bærte jeg sånne i sånne fladdermusbøtte. Det er dritkult. Så fikk jeg en Fanta. Og Fanta vet jeg at jeg er veldig glad i. Jeg har lyst til å også prøve å smake på den der greia her. Derfor skal jeg ha litt godteritest for å se om de smaker bra nok. En gang da. Ja. Jeg vet ikke når det blir, men det blir i hvert fall en gang da. Jeg ser på TV. Så da vet vi det. Da har jeg i hvert fall da har du i hvert fall sett hva jeg har, og hva som er inne og sånt. Ja. Og da ses vi i neste video. Så god Halloween, alle sammen.